stikker, Robert. Oi. Han får løftet, Robert Johansson. Har du sett? Det ned mot verdensrekordlinjen. Se på det her, Robert Johansson. Det kan være verdensrekord. Han hadde perfekte forhold. 252 meter! Robert Johansson ikke til å tro. Bra ut. Ja, så stikker han ut der, Stefan Kraft. Skal vi ha nok en verdensrekord? Skal vi ha dagens andre her? Å, det vet ikke om jeg orker mer. 253 og en halv! Og så oi, står han her, Stefan! Kjøtt 243 og en halv meter her I fjor. Vi kan jo drømme. Robert kommer til å klinke til. Ja, forholdene fine for Johansson. Ja, nå må du stikke, Robert. Ja, oi. Han får løftet, Robert Johansson. Oi, har du sett? Det ned mot verdensrekordlengden. Se på det her, Robert Johansson. Det kan være verdensrekord. Han hadde perfekte forhold. 252 meter! Robert Johansson ikke til å tro. Ny verdensrekord I Vikersund. Det vilt det. For en måte han gjør det på. Se nedover her hvordan han står på hele veien. Han viker ingenting. Han flyr mot en vegg. Og står. Oi. Han lander jo aldri. Robert Johansson. Stefan Kraft der, før vi har Kamil Stopp. Østerrike som har 62,3 poeng bak Norge etter forrige pulje. Kommer bra ut. Ja, så stikker han ut der, Stefan Kraft. Oi, en utrolig lengde på Østerrikeren. Skal vi ha nok en verdensrekord? Skal vi ha dagens andre her? Å, det vet ikke om jeg orker mer. 53 og en halv! Og så oi, står han her, Stefan Kraft! Vasiljev som falt på 254! Ja, det her så vilt! Han har så mye høyde nedover. Jeg trodde ikke han skulle være I stand til å stå på de lengdene der. Se for en høyde han har når han kommer på landing her. Ja, han nedi der da? Er ikke rumpa nedi? Ja, det tror jeg, men hva tror dommerne? Åh, det millimeter! Det en dommer her som trekker 12. Det nordmann som tror han nedi. Men ellers ikke dette dømt som fall. 253 og en halv meter.